Det i 22. Det som såa vær mellom tørner tann, og I høyrer året, men tymelig storan og svikalig lokkan rykdomsens køver til, så da onkan avvøksber. Vi har hørt om det som faller ved veien, det som faller ved gattøyer, og det som faller mellom tørner, og det som var så I gåa gjør. Det som ble så mellom tørner, her kom nek opp, det vaks opp, og det var tymelig storan, Marskos hadde sier storan, men hatt det samme året som Peter brukar om at vi skulle letja eller kasta av god eller Herren. Hette her året hever sånne råd I at vi dølt og sunt, eller at det at man vil drien og imsar att. Og jeg leser en affær om en trobara, som har en troblega ved at omsette året fri. Han var I Colombia, og han visste ikke hvordan han skulle omsette et året fri for som han var ferdig ved at omsette Nødja Testament. Så var det så løs at det høvdingen I bygdene, han Fernando, han finner lov at vi vi I flåfærnen, så at flåfær skulle ta 20 minutter til som vanlig tog 3 dagsferier. Og hva henter, da flåfær skal komme, så blir det forsinket. Og Fernando, høvdingen I bygden, han ikke tog, og han vil ikke boja, så han får av sted til gang. Og så kommer flåfær I stått tog at han og setter seg I bygdene, men tar ikke Fernando. Men så sendte der en båbere etter Fernando, etter noen, da visste han for å genga, og han vendte seg vi, og så kom han til bygdene. Hva henter det han som kommer til bygdene og skal fære på etter flåfære? Da flåfære ferdig. Og høvdingen var ikke bare ytler, han var svek, så han får nyan til den trobaren, og I en ildsynnes fløyme av åren stod han her og danset I framan fyrir som trobaren som loven og gjennom etter flåfære. Til betur kan man si at han så hei sin trobaren, han tidsi opp, ta I sin høvdingen begynner å danse og snakkes I årene til den høvdingen. Så lurte han at han at I mauren var færen, til han var ikke bløyer. Så hørte han alle tøyene etter året. I har vi ikke 8 hjerte. Han sier det flere færene, da han omsetter setningen. Trobaren skilte ikke olje hva dette var, at han var 8 hjerte. Så fører han til bygdafolk og spurte, hva merker dette, at han var 8 hjerte? Jo, sa det deg. Og nå det nekket det samme som Arne har inne av tjåken. At det ikke I midtelen. Det vi at man ikke har nekket I midtelen. Da folk grødde disse falskene fra at man har 8 hjerte ved Jon, så det ikke midtelen nok. Men det som her sier alle tøyene vi hentan høvdingen, jeg har ikke et hjerte, det var tøy at han var svekker vi hentan høvdingen. Nei, vi hentan her trobaren. Da fikk trobaren sitt år fyrir fri, at det var 8 hjerte. Øttan og storan, det året som her, til at man dølter I imiske retninger I att. Og tid vita hvordan det vi har alle imiske bekymringar, storaner, øttaner, og I liv okkar. Nå snakker jeg som en bror til en syster eller en bror. Det ikke uvanligt at vi har storaner. Så les det. Men ut fra året Guds, så sier for det første Jesus, han sier at vi skulle ikke ha så storaner, til at vi skulle kaste der av han. Peter som skriver etter brevet, han sjálfur en storen maur. Og en av de beste hendingen, den mest luste hendingen rundt om etter, sikkert har vi høyre at Peter, sammen med henne lærer seg noen færre av Jesus ut av vattnet, og ylvever kjemur. Og de kjenner til søvnene, tar I
ylvegri og det tar skjutja Jesus og det vattnar halda det spøkelse. Men spyr om det Jesus og Peter sier, det to at det skal komme til den? Og han fer, og tid minnes han sundagsskolasøvna, eller ikke sundagsskolasøvna, det er en hending i årgods. Her er Peter styr ut av vattnet, av vattnet, og kvært, han börjar söka, ta en hickur runt om. Och tankarna är färg alla imiska att och han börjar stor. Hatta är så som det så Peter kände absolut kvart det vara dryen i imiska att. Och det är en hukti av inte av Jesus men av altna runt om och ylvägre och huksaje så sakka. Jesus, men vi har också för ärar söver det här hos Peter. Peter han Jesus säger att han börjar förgreja lärsvännen fra att nu skulle han färra till Jerusalem och han skulle dödja och han skulle rysa upp efter. Ta säger Peter vid han, nej, detta skal inte hända. Du skal inte, aldrig skal detta hända där, säger Peter vid Jesus. Så att det hetta, och ta säger Jesus för att med Satan. Men att det hetta att Peter är så brännadjauer, men allikevel är så, vi kan relatera sånne till han, till att vi huxar akkurat som Peter. Det är det som ligger i oss. Peter blev kallad i Matteus kapitel 4. Samman botchen ta Jesus kallar lärsvännerna samman. Och då vi kommer till Matteus kapitel 5 så ber Jesus att lära det som vi vanligt kallar fjallapraktikan. Det är inte längt in i fjallapraktiken men en kapitel 3. Då det färd in i satta kapitel här är ett helt brott om hur Jesus säger för tajmen som man har här framför sig om att det inte skulle stora för livet som nu är. Den tøymeliga storanen, hitje fuklaner, og god tykker av dem. Alt dette her teker han ned etter, heter den første båskaperen som vi suttje at Peter og henne lærersvennerne få fra Jesus. Så Peter har finnet grøtt fra Jesus i sjølven om hvordan han ikke skal stora. Men Peter vet dette. Og hvor det så løs? Tog det hever avverskan og hvordan vi lever liv okkara. Vi kunne bli lamma i vi storan okkara. Ta i Peter så endar detta brevet som vi drar inn i Ajana. Så sier han detta og kast i alla sorgtikkar av han då han har omsorgan för tyck. Tid har säkert att uppleva att det var en eller annan hot störst för det kan vara allt möjligt. Det kan vara sjuka, det kan vara okkurst. Det kan vara allt möjligt vi skiftar i livjockare. Som fyller så nekv i livjockare. Och att komma samman vid onkel som en bror eller syster eller två eller tre sätta sig ner i bön och ta förrat vid öja som bötengods att ta vid kunna lägga och kasta allt av Herren. Och nu tar jag så drej efter av parallellen tar jag kanske börja i här jag kommer så först för vara här nu frälstor. Och det näck var gänge så jag inte. Och man kanske täckta för givet. För att hej att liv är utan Jesus. Hva hei at liv er utan Jesus her i vid. Og det er imenska tøyre liv i munnen. Det skal gjøtta oss for tikk. Men det er jo løter til man er ferien av bønnermøte, eller hva det er om man sier, har vi tøyt letta, men til man fer og man kastar alt av Herren. Da kunne vi bare gjøtta og si takk god, si at du har tids det fra meg. Men hatt det som vi strøyas vi. Og det visste Peter.
Og Peter, han skriver ikke bare det om kvebønt, til at hvis vi begynner i første ørende i 5. kapittel, så skriver han også, hinn eldste mellom tikkere og amenie, som tann og sjølver også eldste og vittne om løyingar Kristi. Dette folk som byggvinn i trunne, som ikke bare nøkker søys. De har finnet så mye anmenning også om at kasta alt av Herren. Så dette nekker vi da i at anmenna hver annan. Så vånen at jeg kan etja tikkun og sige at dette han handre og god som vi da finnes. Og hadde vi doa betur å kunne gjørst dette og gjørst okkur nusle av hesson, kvui, til han stendur, tui han hever omsorgan fyrir tikkun. Jesus veit, God veit at løyv okkara ikke bæra alt bæn fram, men God en God som hever omsorgan fyrir okkur. Til området for okkon, vi som trykker Jesus Kristus, skilja at Guds hjerte vi okkon. God ikke bare en lykkesel og askvarer av liv i okkara. God interesserar ut her, hvordan to liver, hvordan tøyt kveld og i morgen der Han veldig interesserad ut. Og han samkjensle vi okkon. Og i sorg, og i storan, og i harme, öllum tusen færre jöknum. Og til hesen god, som i jöknum Petur, heter årgods, heter innblåste årgods, hever bi han skriva, kaste sorgtikkar av han. Så god innskjur av okkon, at vi kasta sorg okkara, etla storan okkara, av han. Og derfor jeg lyfter vi. Nå Arne inni og nå skal jeg fære enda inni og her som vi driver nå og til stender oss flere for i Hebreabraunen og i Hebreabraunen 4 stender såleis vi tar vi nå har ståran høvesprest som færen jøgn himlanar Jesus songods så lærte jeg å kunne halda fast ved jottingsna til vi tar vi ikke høvesprest som ikke kan ha samkjensle ved vøygløygen okkara men ein som frøstaur og öllun av samhatt som vid tau utan synd. Og så hetta. Læte tøy okkom vi dirvis tøy framfyr hasa til nøyene, så vi kunne få miskun og finna nøye til hjelpa rattar tøy. Paulus skriver såleis det kjenta som vi har hørt om, ofta i 4. kapittel hetta. Stor i omkom 4, når jeg lærte öllun til som ditt innskje koma framfyr gode i avkallan og bøn vi tøk. Så skal friur Guds, som styr upp alt vit, varva det gjørst og hoksaner tikkara, og i Kristi Jesus. Hette det som God hever givi okk, og i sånne sønne. Vi tar å finne en frie etgang innenfor nøye hasat. Om du ikke kjenner til dette, om du ikke kjenner et løy sammen med Jesus, om du ikke bier til han, eller om du bæres kommen, du kjenner ikke dette som vi Arne og tås om, som tås om, at her var samfunnet av Jesus Kristus. Du kjenner ikke frigods, så be at du skal stekke etter, og tås av med, eller Arne, eller ankra som her. Det alt nødvendt, at vi har finnet fri vid god. Men vi som og bøtengods, vi som har finnet av frigods, vi har vært i dagligt liv her, og nekk kan fytle dagligt deg okkara. Vi kjenner fra meg selv. Her i storaner, alt dette kan fytle så nekk i munnen liv, at man blir lamma av en eller annen nåt. Ta det valsikna, at tar man øyne for atter til årgods, ta i årgods sier, kaste. Dette skal man være med sørsta. Vi har alt imest å dreie oss vi. Visste du at Hans Christian Andersen, han store ritøvendren, han har en fobi. Øtten til honom, det var at være griven livand. Så han gikk rundt, da han skulle legge seg sova, så skriver han en segel, og jeg så ikke ut som deier, men jeg sov. Og til det som vi 8 og storan, vi kunne flenne og alt mulig om hvordan irrasjonelt alt mulig Men gå tid, et badgods kan også hava hatt så løs.
Jeg kan også ha irrasjonaler, alt mulig. Da det fantastisk å løyde til årgods. Hvor? Tui vi hava en høvesprest som ikke kan hava som frøst av alle holdt sammen som vi. Han vet akkurat hvordan vi Og så kastar vi alt dette av han. Han gjør oss fri, han omsorgen vi oss. Vi har en fantastisk feir. Vi giver oss sånn sønn, og jeg han har finnet alt dette. Så gå og tid, jeg håper at dette bønnen og bønnen at Herren skal være gjøre det større i hessen åren, men også jeg viser oss hva en forrat til vi som bønnen hans har røye. At vi sammen hjelper hverandre at søke han og gjøtle. Vi går om tøyen, ringer om tøyen, og tar vi store, ikke minst. Så det var det som Peter gjør det faktisk. Han skriver til folk som hadde, det var i jobba så nei faktisk. Men han ber det kaste alle sorgsynene av han. Så lett jeg kunne gjøre det sammen. Og han skal sikre nok. Amen. Ja, så får jeg da sitte en fellesang. 1308. Det for å komme skal brøtt. Og alt så synker viten om nøyene som fann med. Og ta viten over sunnkjøs så endar Sven Siversen. Som fann med sin sønken møy. Han som se bagde ni urdrøv sin, der de søy. Fra jordene og i himmelen til krossens herre deg. Han sa her heimses i hjørt og i støvst og syndan Var kegen lær,
stora synda byran som dödjes vannas där. Det sa i krossens man innan karlas närkyrby. Så flöver suj och rända som lamp och i dig han fyr. Ja, nagen fann mig och dröm mig till suj. Ja, nagen fann mig och dröm mig till suj. Lyses herre liver som mörda döjer her. Nu krönorna börjar vid Guds starka högerber. Oj, kommer ni om bröstet där plöjer kongen där. Som mörda häcka krosse av hött och sviken värld. Ja, nagen fann mig och dröm mig till suj. Ja, nagen fann mig och dröm mig till suj. Ja, nagen fann mig och dröm mig till suj. Ja, nagen fann mig och dröm mig till suj. Ja, det blir døyligt å være her i så løtene. Og et verset kom fram for meg nå som vi da sitter her og lusta, og det det som stender i 1. Johannes brev 8 og vers 9. Her stender det, «Jotta vi synder okkara, han trofaster og rattviser, så han fyrtjever okkon syndnar og rønser okkon fra atlare orattviser.» Vi var en bønarløt i Bethesda i Gjørskvölden, og ta jeg kom på inn i Daniel, det bønene som Daniel byr. Vi husker det som vi leser om Daniel i 5. kapittel, vers 14. Her fer Daniel henda vittnesborden at jeg har hørt om det fra kongen, at gode ande ut her, og at kjatt her funnet ljøs, vid og høver visdommer. Nå, vi samleier flere samkommer sammen her på et, om at hatgjør halta kvitsundene, og som tar som vært frem og undan med øyne hava vusta, så temaet for disse møterøyene, som grunnar Hebreabrev 12 viser av, så halte det vært så dårst å kunne være sammen her på et. Og hokse søttene at lykke at lese noen vers ur Hebreabrevene, men lykke arm vi for å gjøre i teksten, så hokse jeg at lese noen av disse versene som var framme i Gjørskvölde og i Bethesda. Vi leser fra Daniels bok, 9, og fra vers 15 i halte, og så kommer vi forbi de versene som jeg har fått være inne i. Det tåler at bli endet tid. Og her stender fra vers 15. Og nå har god dere, to som vi sterskere hånd løyte folk tøyt ut av Egyptalandet, og gjør det til navn som det samme enn i det. Vi har synda, vi har vært og godlig. Nå her som Daniel, som vi leser om i 5. kapitlet, at her var en høver ante i hånden, og hvordan høyt han var virter. Her som mævren som trygg en fire min til ødla. Han bøtter seg her på en, og sier at og gjør seg til økt vi folk sutter. Og nå herre god dere, at to som vi sterskere i hånd løtte okken,
lette folk tøyt ut av Egyptaland og gjør det til navn som det samme enn i det. Vi tava synda, vi tava være og godlig. Herre, let ho for alle rettvisgjere tøyner, røye og breie tøyner, venta sporster fra Jerusalem steg i tøynen, høyla jeg fjallet tøynen. Det at det fire synder okkara, og mistjer fedrar okkara, Jerusalem og folk tøyt våre ødlen tøymon til spott, som rundan okkom byggva. Og så kommer det til som vi var inne i jar. Hør nu god okkara, bøn tænare tøyns, og eimjuk og avkallan hansara, og let asjon tøyna lysa iver, øyta helgedom tøyn, fyrir tøyna ekne skuld her. God mun, vent øyra tøynon hier, og høyr, let opp eie tøyne, og sutt øyensina, og iver okkon hev gintje. Hikk, stavren og kallar vi navnet tøynon, tøy ikkje rettvisgjer okkara grunta. Tøy ikkje rettvisgjer okkara grunta vid eimjuge bøner okkara, som vi bera fram for asjon tøyna. Nøy, av stor og miskon tøyna. Herre høyr, Herre firedjev, Herre akta etter og gjer til drala ikkje. For tøyna ekne skuld god mun. Tøy staver tøyn og folk tøyt kalla vi navnet tøyna. Og jeg trykker nå som vi fer med seg høgtøyna. Jeg høyla i anden som virka i Daniel. Jeg trykker det han som bodger han. Så han gjottar. Det som Nya Testamentet lærer oss ødel heva synda og fatta stort gods. Og for jeg vet i Salma 1, og vers 8, så sier David her, som under avvirskan av samme anda, til her lykker ikke slateroffer, annars sier jeg givet her da. Brennoffer tek du ikke vi. Offer til god sundebråten ante, sundebråte, sundesåra, hjärsta, vanvir du ikke god. Og måtte være så ante Herrens fær okkon her. Det han som virkar ui okkon. Og fær så inn til Hebreabrevet, kapittel 12, det samme kapitlen som tema i i ordet, så leser vi og kjenta verset. Ta sier, hikk, komme, og i bøkrotlene skriva meg, at gjøre vilja tog en god. Etter at han først har sagt, slateroffer, matoffer, brenneoffer og syndoffer ville du ikke hava, og de lyga i ter ikke, og de vil ha tåbåren fram et lovene, så hever han herna sagt, hikk, komme, at gjøre vilja tog en. Han teker hitt fyrra borster, for jeg seta hitt søttene og i stegen. Og vi hæson vilja vid halka, vi offring likams Jesu Krist, ena for alla. Og om enda viljan så leser vi det i Jesajas 3:12, at det var vilje Herrans, jeg såra han. Han slå han vid sjuker, ta i sala hans hei fullt for skildoffre, skulle han sutja avkom og liva lunge, og vilje Herran skulle hava framgångt vid hånd hans herra. Vi Lukas 22:24, her bodger Jesus i sjolver underhenta viljan, her han sier at feir, hei du vilja tidsi henta kærlek fra meg, to vil ikkje vilje moin, men toin. Og så i Johannes evangeliet 6:38, her sier Jesus at jeg kom nyer av himmelen, ikke at gjøre vilja moin, men vilja hans herra,
som sendte meg. Og hetta vilje hans som sendte meg, at jeg skal ikke missa av ødlom og han har givet meg, men reisa til opp sista til. Og i 17. Korintiabrev 8:21 leser vi det, men han som binder begge okkon og tykker fast til Kristus, og som salva i okkon, god. Han som øysene hever innsikla okkon, og give andan til pant og gjørste okkara. Så fer atter ut i Hebreabrevet 12, og fra vers 14, til vi øynen offre hever han vi alla gjørst tei fullkommen som halka vera. Til vittnar øysene høyla i anden fyrir okkon, tog etter at han har sagt, hetta sottmalen jeg skal gjøre vidt deg etter tørdier, sier Herren, jeg skal letja lover munar, og gjørst og tørra, og jeg skal skriva der i sinne tørra. Og sinne tørra, og lovbrå tørra skal jeg ikke minnast atter. Vi skal enda vid bøn. Jeg husker som vi enda vid bøn her, at vi sammen fer i jøkken til temaet som lyst opp. Det det som versene stander ikke, men jeg halte det en så dyrabær og grunnleggende bøn som ligger i temaet, som vi kan dreie på seg ur temaen. Og jeg stoler meg til det som jeg skriver her, som er bygge, men må Herren sikna årsut og gjøre dette her til bøn okkara. Så jeg sier, høyla i anden, han formynda okkon, så han virkar i okkon etter vilja søgnon. Så vi støyer fram, vi sånn og hjärsta, og i fotlar troar visse, vi gjørston og i reinsa fra ringar samviske, og lika man, vi två vi røgnon vattne, hjelp okkon, halta og virkelig fast vi jotting vånar okkara, så vi djeva gater kvør etter øron, og få hver annan å brenna i karlaika og gåan verskon, og ikkje djeva pet å komme saman hver vi annan. Heila i feir, sikna til samkommet tøyna, og hvert heim som her omboa i det, bia eisne fire, møtene som ligger fyrir frammane til eisne, måst vidja okkon her. Takk at så for alt, og Jesu dyrbara navn. Amen. Har du samlet med? Ja, super. Ja. Tusen takk for at de kom her i dag. Vi er så glad for at suttja dekkon, og øysene dekkon som høyra og suttja av milen som vi tæva, som vi senda, og jøkken og øysene i samståndes. Jeg skal bare komme om at tultjeng etableret nå, det vil si vi endelig har falt koma møte som har vært tørva å få det omsett til engst. The meetings are being translated simultaneously here in the hall here. So please invite others and come and to the meetings here in Badmintonhallen. Østene vil da strømt og utvarspa. Hvis det er ferdig at beteste FO, så synes jeg tid at EVR sender her skjermen og kan luste ut sen. Og Stærabure sender Østene fra Ødlemøtene og Østene utvarsstøyen skjei. Så det er vi da glad og takk som fyr i Østene at det fungerer. Sinter torfer har det ikke vi har finnet tekstmålstolking, men vi har 8 møte som vi har finnet manna vid tekstmålstolking. Det er morgen, hvor det sånn det klokkan 3. Ta vi tekstmålstolking øysene. Så bjør vi endelig øren vi og kom i atter, og kjenner det kom vel okkara middelen. Takk for. Har du en sang? Ja. Vi den her en sang.